Jeg skal være kort. Jeg vil bare takke forslagsstillerne for et veldig godt forslag. Situasjonen jo at vi har sett den utviklingen bre om seg i ganske mange land det naturlig å sammenligne seg med i mange år. Det først nå, ganske nylig, man har blitt ordentlig oppmerksom på utfordringen i Norge. I England har man sett ungdommer som har havnet virkelig utpå ved å kjøpe i lokale butikker stoffer som sagt her kan være vel så ille som de som definert som narkotika. En ting de helsemessige utfordringene. Vi har jo nå sett i forbindelse, jeg jo glad i zombiefilmer, men i de såkalte zombieangrepene som vært i USA, så spekulerer man jo nå at det kan skyldes det man har kalt for badesalt, som man har solgt i butikkene, som også en form for lovlige midler som folk bruker, og som kan gjøre at de blir ekstremt aggressive, få hallusinasjoner og begå også grov kriminalitet. Så dette et utrolig viktig forslag som vi nå står sammen om å vedlegge protokollen, men som kommer til å bli fulgt opp forhåpentligvis ordentlig av regjeringen. Avslutningsvis vil jeg si det viktig parallelt med å jobbe med dette, og også titte nærmere på det som selges som helsekost i norske butikker. Der har det vært en oppstramming, men vi vet at det har vært avdekket tidligere at det finnes preparater og midler som selges over disk, ikke bare under disk, i norske butikker i dag, som kan inneholde ganske mye av de stoffene som kan skape både den ene eller andre reaksjonen hos de som kjøper dem. Jeg for så vidt prøvd et stoff selv for mange år siden i Spania. Det var veldig fint å bruke til trening på en veldig bra helsekostbutikk. Jeg opplevde veldig fort at i tillegg til at jeg ikke fikk puls nesten, så ble jeg veldig sint, fikk ikke sove og ble veldig aggressiv. Det sikkert ingen som merket forskjell, men i alle fall så var det ikke en spesielt hyggelig opplevelse. Det sluttet med etter ganske kort tid. Men den type midler, av å titte litt på noen nettsteder, så tror jeg faktisk det finnes butikker i Norge som selger den type midler fortsatt. Så det å ha et nært samarbeid med EU, internasjonale organisasjoner, for å hele tiden holde seg oppdatert på hva industrien gjør, for det jo ikke bare illegale midler enkelte selger, de kombinerer der de kan hente penger, og der de finner muligheten til smutthull, der de ser hvor det hull i regelverket, så gjør de det både over og under disk, over nettet. Så når noen ønsker å styrke tollvesenets muligheter, så altså det en bit av det ved siden av det jeg tok opp nå. Så jeg har lyst til å igjen takke forslagsstillerne for et godt forslag, og jeg håper at vi får en sak relativt fort til Stortinget, sånn at vi kan fatte noen vedtak og effektivisere det vi alle enige om.